Sikkert så, sikkert det er kjent med det. Vi er jo da stiftet av næringslivets sentrale organisasjoner, det vil si alle hovedorganisasjonene. NHO, Finans Norge, Spekter, Virke og så videre. Og hovedformålet vårt er da å forebygge kriminalitet i og imot næringslivet. Og da snakker vi hele spekteret. Noen områder vil vi stifterne må ha litt mer sånn første rett på. Men vi tar egentlig ganske mye og er også rådgivende overfor våre stifter. Så har vi konsultativ råd, som er på en måte knutepunkt mellom næringsliv og politi- og sikkerhetsmyndigheter. Der sitter representanter fra våre stifter, fra våre medlemsorganisasjoner og myndighetene. Og fra myndighetssiden så er det da de fleste direktorater og direktoratlignende institusjoner under Justisdepartementet. Det er gjentatt i navn, så det er 12. Så det blir da Sæflands gamle arbeidsplass, DST sitter der. Politidirektoratet sitter der, de har tre plasser, slik at Økokrim og Kripos også er med. Nasjonal sikkerhetsmyndighet sitter der. Direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap sitter der. Og toll- og avgiftsdirektoratet. Og møtes minst fire ganger i året. Og da får på en måte å diskutere enten aktuelle saker eller aktuelle temaer. I det forumet så tar man ikke enkeltvirksomhetens utfordringer. Det må være på en måte en bransje, en sektor eller på tvers av næringslivet som blir drøftet i det konsultative råd. Og så får man en konsensus om hvordan vi skal løse det, enten sett med en arbeidsgruppe eller avgiften og så videre. Her ser dere litt hvordan vi er, hva som styrer, som oftest påpeker. Vi ser denne, en administrasjon laget. Og det er riktig. Så da ser vi, har vi det konsultative rådet, vi har også et regionalt representantskap, medlemsvirksomheter, utvalg, ulike fagmiljøer, offentlige myndigheter og næringslivets kortfeller. Utenom de faste møtene i det konsultative rådet, så har vi også one-to-one med ulike myndigheter i ulike prosjekter og saker. Kommer litt tilbake. Så har vi noe som heter direktørmøte. Det er en gang i året, og det er på et veldig sånn strategisk nivå. Og der er det kun direktører, altså de administrerende direktører for stifterne. Sjef PST, politidirektør, tolldirektør, og direktøren i DSB, og direktøren i NSM som møtes. Og det er ikke stedfortreder. Enten så er direktøren der, eller så er det ingen. Det er veldig lukket, chatten har oss. Møte. Vi har jobbet mye for forsterket samarbeid mellom næringsliv og myndigheter. Og det har gjenspeilet seg da i flere meldinger og handlingsplaner fra Justisdepartementet. Og vi har kommet på en god vei, og vi har et veldig godt samarbeid med Justisdepartementet for tiden. Vi er veldig lyttende og tar de innspill vi kommer med, føler vi, på stort alvor, og det blir noe ut av det. En av de tingene vi har fått på plass gjennom disse meldingene er en egen stilling på Kripos, heter da næringslivskontakt. Som har et eget ansvar ut mot næringslivet og sitter hos oss en dag i uken og har møter med virksomhetene og prøver å løfte opp og få inn ulike saker som enten skal inn i samordningsorganet, organet ROC. Og der har også Justisdepartementet endret instruksen for dette samordningsorganet, altså samordningsorganet er et
si, et topporgan i politidirektoratet, med riksadvokat og andre som prioriterer spesielle saker. For eksempel denne Lime-saken som dere kanskje har hørt om, med disse butikkjevene. Og så sitter de på en egen pott med penger og sier at dette skal være et prosjekt. Dette beslutter vi, dette skal vi jobbe med nå. Det som det siste som har vært opp i samarbeidsorganet nå, det jo på en måte arbeidsmarkedskriminalitet. Som jeg sikkert har hørt fra byggebransjen og så videre. Yes, sir. Når Lime-prosjektet, hvorfor klarer de å holde på virksomheten? De driver virksomheten en god stund før de blir avdekket. Hvorfor tar det så lang tid å gå det i etterkortene? Det kan jeg godt mene noe om. Ja. Min bakgrunn nevnte jeg vel kanskje ikke, men du nevnte heller. Jeg har jo da mange års erfaring i politiet selv, og de seks siste årene før jeg begynte gjennom seg, så var det Kripos. Noe av grunnen til at disse, og det faktisk et veldig betydelig spørsmål i forhold til samhandlingsorganet. Når du har en hel virksomhet som har altså da, noen er ikke dømt, så mulig kriminell lederskap, kriminelle ansatte, og ansatte som er i en skvis, enten på grunn av ulovlig innvandring, menneskesmugling eller annet, som da kommer gjerne fra land eller organisasjoner eller land eller steder, hvor man ikke har tillit til myndighetene. Så de har ikke noe intensiv for å si fra. De som på en måte er litt sånn slaver i denne organisasjonen. Og hvis de sier fra, så er det også en fare for at de blir uttransportert. Sånn at, og så kommer da myndighetene, og det er det som har vært utfordringen, og det er det som er grunnlaget nå for det prosjektet mot arbeidsmarkedskriminalitet. Nemlig fordi at de ulike kontrolletatene og politiet har ikke snakket sammen. Skatt ser en liten bit, arbeidsstyrelsen ser en liten bit, politiet ser en liten bit, så har de ikke klart å se det store bildet. Det er en kort versjon. Derfor kunne de holde på lenge før de ble avdekket. Nå fikk alle, vi satt i gang et prosjekt fra samhandlingsorganet, og som gjorde da at man fikk ekstra midler, man kunne liksom fokusere på det, og da fikk man liksom se omfanget av det. Og det svarte så på. Litt videre om oss. Ja, jeg føler at jeg har vært litt overambisiøs med antallet sliders, jeg får bare kjøre. Men bare si spørsmål. Vi har bare et eksempel på noe som utvalg, noe arbeidsgruppe utvalg, som vi setter sammen utifra litt, noen er permanente, noen er for en prosjektperiode. Men de som er her er noen av de som er permanente. Grenseløse utfordringer. Vi har kommet til fra 2010, fordi at vi har nå ganske mange norske virksomheter som driver internasjonalt. Og da er det helt andre utfordringer som vi må fokusere på. Ikke sant? Kommer litt tilbake til et par slider. Hva driver vi med? Jo, vi har nettverk. Vi er en nettverksorganisasjon. Gjennom alle disse utdrager, gjennom rådet, medlemsmassen og så videre. Vi utarbeider veiledninger, eller henter inn veiledninger som vi samler i en portal på hjemmesiden vår, spesielt på myndighetssiden, som er relevante for næringslivet, slik man skal slippe volden hele hverdag. Vi holder kurs. Siste kurs vi holdt nå, noe som heter det fantastiske ordet sikringsrisikoanalyse, som da bærer preg av et kompromis, men like fort risikoanalyse mot miljøforvaltere. Vi driver påvirkning. Det er lov, og det er nødvendig. Da spesielt overfor kanskje myndigheter og politiske ledere, for å få myndigheter og næringsliv til å jobbe sammen og på en god måte.
for. De kommer ikke av seg selv i politikken. I øvrigt så er det jo da hva våre medlemmer og eiere på en måte spiller inn til oss. Ingen organisasjon blir bedre eller kan løfte opp flere saker enn det medlemmene på en måte melder inn at de har behov for. Så det var på sånn det siste punktet der. Og driver vi litt sånn i praksis da. Før vi går videre, finn én feil i det bildet. Politimann driver med sperrebånd. Vekterne berger liv. Det var situasjonen 22-7. Privat næringsliv, representert ved vekterbransjen, bidro og mye mer enn det som framkommer på de punktene her. Akuttfasen, det var ganske mange vektere som meldte seg med en gang. De bistod med evakuering av bygg, før man fikk nok politifolk på plass. De hadde ansvaret for samlingsplass for skadde, de drev med skadestedsledelse. Uten nødvendigvis at de hadde en forutsetning for dette. Men det var ikke noe annet. Det var ikke andre ressurser å hente. De hentet ut altså, regelrett bevissikring. Og de tok også da et tak. Frivillig, helt gratis. Det ble ikke fakturert i forhold til hva Arne Hansen fordøpte i tidligfasen. Disse vaktselskapene sendte aldri en regning på de første døgnene. 22-7. Det tok næringslivet på egen regning, på samfunns... på samfunnskontoen. I tillegg til dette kan jeg nevne at de overtok grensesikringen på Gardermoen. Altså passkontroll og alt. De bisto med å sortere og holde rede på de innbrakte omkomne på rettsmedisinsk. Så vektene gjorde en enorm oppgave, det er ikke nevnt en prissetning i Gjøreforbundet. Så derfor ville jeg ha han det. Og jeg tror jeg påstår at det ikke hadde vært for det private næringslivet, representert ved vaktselskapene, hadde politiet om mulig kommet enda dårligere ut av Gjøreforbundet. Hvordan rammet dette næringslivet? Jo, når man gjør risikoanalyser, så gjør man det veldig ofte for egen virksomhet. Vårt hus, vårt bygg, vår eiendom. Så glemmer man å se hvem er våre naboer. Hva er risikoen og hva er truslene mot våre naboer? Har du et departement eller andre interessante mål ved siden av, så må du ta det inn i analysen, også for egen virksomhet. Og det er jo det som skjedde her. Selv om det var høyblokka som var målet, så rammet det jo ganske mange virksomheter i området rundt. De første par døgnene så var den ytre sperringen ganske stor, hvilket innebar at ganske mange virksomheter fikk jo ikke tilgang til egen virksomhet. De var jo på, virksomheten lå innenfor ytre sperring. Sparebank 1 for eksempel, Sparebank 1-gruppen, lå jo midt inne i nabo til politidirektoratet. Og de kom jo ikke inn på flere dager i sin virksomhet. Det må man jo ta opp i seg i beredskapstenkningen, at det kan hende vi faktisk blir utestengt fra egen virksomhet hvis det skjer noe hos nabo. Jeg er med på tankesettet her. Og pluss at selv om de ikke var et mål, så var det jo enorme materielle skader på de omkringliggende bygninger.
å si at dette et privat næringsliv, egentlig. Det noen som vet hvilket bygg det. Det VG. Ikke sant, som du ser. De var ikke et mål. Men de fikk kjenne det. Så, litt utavskjærs innan en av oss. Svært mange norske virksomheter er jo i urolige områder, ikke bare i Namenas, men du trenger ikke ut av Europa eller for den saks skyld, du trenger ikke være med oss. En av de store utfordringene for de som driver med sikkerhet og beredskap i selskap, norske selskaper som er i Ukraina, det er jo i forhold til egne ansatte og så videre, de vet jo ikke hvem som er pro-russ eller pro-ukrainsk i mange av disse områdene. Så hvordan skal du forholde det? Og så er jo ganske mange av de ansatte er jo også da i, hva skal jeg si, lokale ansatte og kanskje flere andre nasjonaliteter også, som kan skape konflikter, som kan skape utfordringer. Så her må man ha et godt planlag, her må man tenke fremover på eventuelle endringer. Hva gjorde vi? Jo, vi ga generisk informasjon. Det er en gang slik at hvis det er noe som rammer store deler av næringslivet, i hvert fall hvis det har noe med kriminalitet eller sikkerhet å gjøre, så er media ganske raskt på oss som organisasjon, og skal mene noe. Så vi tok en rolle på oppfordring fra flere av våre internasjonale medlemmer. Fordi det var jo ikke bare Statoil som var i Innaminas. Det var ganske mange andre norske selskaper, men det kom ikke fram i media. Så de hadde jo sine egne krisestrader og egne håndteringer. Og for å avlaste de, så ble de enige om at alle de kommunikasjonsavdelingene til de selskapene som var i Innaminas, bare henviste videre til oss, og så tok vi mediebiten. Da ble vi midlertidig krisekommunikasjonsstab et par uker. Og i forhold til beredskap, i forhold til å ha rutiner, i forhold til å ha opplæring, kursing av de ansatte, så har jeg tatt med det bildet. Dette, og du vet hvem det er, siste norske overlevende som ble funnet i Innaminas. Og da hadde jo både jeg og min kollega vært mye ut i media og på en måte satt fast at Statoil har en god beredskapsorganisasjon, har en øvet og trenet beredskapsorganisasjon og gode rutiner. Han ble intervjuet umiddelbart etter dette. Jeg var veldig spent på hva han kom til å si. Han fikk da, et av de første spørsmålene han fikk, how did you survive? Dette var internasjonal presse som hadde han. Hva svarte han? I followed procedure, hva svarte han? Fulgte rutinene, fulgte de prosessene som var nedfelt. Det var svaret hans på det, hvordan overlevde. Hva gjorde vi etterpå? Jo, vi deltok i den offentlige debatten, og en av de tingene som ble avdekket her, og som i mange andre saker, så er det mangel på informasjonsflyt mellom næringsliv og myndigheter. Og, ikke bare det, men informasjonsflyten mellom myndigheter. Ambassadør Øyen, som var i Algerie da, som nå er pensjonert, han sa til meg, jeg ble veldig overrasket når jeg måtte koordinere fra Algerie informasjonsflyten mellom norske myndigheter hjemme. I stedet for at de på en måte er sammen. Og jobbet og sendte inn en
samlet informasjon tilbake til ambassaden og lokal skadestedsledelse, så måtte de koordinere det derfra sånn om de ikke hadde noe annet å gjøre. Akkurat da. Så har vi da terrortrusselen, sommeren i år. Det også skapte ikke så veldig store utfordringer, men skapte uro også i næringslivet. Vi var ganske raskt på, allerede når justisministeren var ferdig med første setning, så satte her og bare kastet seg rundt. Og vet du hva som kommer? Det kommer en enorm informasjonsbehov fra media ganske så raskt, men også fra virksomhetene. Hva skal vi gjøre? Og da basert også på erfaring med at myndighetene vil ikke gå ut og gi informasjon til den enkelte virksomhet, med mindre, og det skal de ha. I hvert fall PST, hvis de har spesifikk og konkret informasjon mot en konkret virksomhet, så kobles det. Men her visste man jo ikke. Man visste ikke noe. Visste ikke hvem som var målet, og visste ikke om det kom til å skje, men at det var en ganske spesifikk trussel. Så vi var ganske kjapt oppe og gikk, sendte ut nyhetsbrev, sendte ut veiledninger og så videre på vår hjemmeside. Og vi fikk etablert en liaison med politiets sikkerhetstjeneste, og det hadde vi på en måte en halvtime etter pressekonferansen. Som vi hadde daglig kontakt i forhold til vi skulle gjøre noe, og som vi også kunne konsultere hvis virksomheten spurte oss om de var utsatt på noen måte. Selvfølgelig også å svare på henvendelse fra medlemmene, men fordi at vi var ganske raskt ute med å sende ut nyhetsbrev på den konkrete saken og legge ut informasjon på hjemmesidene, så ble det veldig lite henvendelse fra medlemmene. Det var liksom litt i starten, men etter hvert som nyhetsbrevet gikk ut, så fikk vi dempet henvendelsen. Og selvfølgelig også svare på media. Der var det litt større trykk. Fordi, og det vet vi av erfaring, men en gang på informasjonstørket, så begynner de å jage rundt til noen som kan mene noe og fylle opp gapene, som bare minner med noe, som bare helst. Noen som kan mene noe som helst om noe. Den gikk ut 5 minutter etter pressekonferansen. Med litt den, og at vi kom til å følge opp. Dagen etter så sendte vi ut den med denne veilederen på sikkerhet og beredskapstiltak mot terrorhandlinger, står her, men også annen alvorlig kriminalitet vil jo bli dømmet opp i forhold til. Og i og med at det ikke var noe sånn veldig spesifikt, så måtte vi da få si at alle er egentlig i samme båt. Og holde roen og hodet kaldt. Så det vi rådet virksomheten for å gjøre, det var jo på en måte at i den grad de hadde beredskapsplaner, at de gikk gjennom de. Så det er det eneste vi kan gjøre når vi ikke vet noe. Det er på en måte å sjekke at beredskapsplanene er oppdatert, se om det er noen umiddelbare sårbarheter og følge opp eget bo på den måten. Da vil man være bedre på eller hvis noe skulle skje. Så, til senere ukers debatt. Dette må jeg ha fått med deg, den debatten som går i det hele. Det starter jo med det innlegget her, hvor man mener at politisikkerhetstjeneste må være tydelig og få sannsynligheten for terrorangrep. Det å beregne eller vurdere sannsynlighet på en villet handling,
svært vanskelig. Altså det veldig vanskelig å regne ut sannsynlighet i det store hele, selv på empiriske data, men på en villet handling, altså en persons eller flere personers egne ideer og vilje, er det svært vanskelig å vurdere sannsynligheten av. Men det er det debatten har gått i, og Terje Aven, jeg vet ikke om jeg kjenner han, på universitetet i Rogaland, som har for så vidt vært i en bar i tidligere, veldig for det på sannsynlighet konsekvenstenkning. Han har jo også gått bort ifra den tenkningen, og at si at det er foreldre, vi kan ikke tenke sånn lenger. Vi kan bruke sannsynlighet og konsekvens, den er ikke død og begravet. Du kan bruke den på noen områder, men akkurat imot villede, ondsinnede handlinger, så passer den ikke den modellen, altså 50-standard, passer ikke helt inn i, den blir veldig vanskelig, og mange opplever det vanskelig, når man skal gjøre risikoen mot villede handlinger. Og så er man livrett for å få flere standarder. I hvert fall noen. Og det at det kommer nye standarder er ikke en trussel mot eksisterende standarder. For de skal jo ikke erstatte, de kommer i tillegg til. Altså det finnes ikke, og hvis noen har det så gjerne del det med oss, det finnes ikke noen universalverktøy. For risikoanalyse og sikring. Det er ikke noe universalverktøy for å beregne dette. Du må bruke, altså du kan jo ikke bygge et hus bare med en hammer. Det kan være greit med noen flere verktøy. Og det er jo det også de nye standardene er. Det er ett verktøy til i verktøykassa. Alt dette hva du skal gjøre. Men hva som er hensikten med analysen? Jo, noen ganger så bruker man ISO 27000-serien. Man får informasjonssikring og IKT. Og noen ganger 31000-serien. Og 58-14 ulike standarder for ulike oppgaver. Det krever også kunnskap. Om man skal tenke sikkerhet strategisk, så må man dele opp litt på denne måten, som vi kaller sikkerhetsuniverset. Og alle disse voksne må være på plass, for at man skal kunne si at man har tenkt helhetlig og gjort en helhetlig vurdering av sikkerheten. Vi har tre typer risiko. Hvis noen holder kontroll på tiden, så er det rett takk nemlig for det. Ja, da skal vi komme oss gjennom. Oppfattet direkte, det er det du ser. Ja, den ruta er knust. Du trenger ikke gjøre en risikoanalyse. Fiks den. Ja, låsen er ødelagt. Reparer den. Det er direkte risiko. Du ser at her er det. Den døren går ikke igjen. Da må du reparere den. Og alt det du ikke vet, og ikke ser. Og så begynner du, dette vil du ha et skjæringspunkt. Og så vil du ha risikoene du fatt igjennom en risikoanalyse. Snakker man om trussel og metoder for å lage en analyse eller oppfatte utfordringen. Se
tre i dette rommet skulle få at mange vil tenke ganske ulikt på det bildet. Noen må tenke safety. Og her kan folk få skade det på det bordet. Noen må tenke security. Noen må tenke autonomi, miljø, helse, retning. Her kan det bli kjempeinntekt. Eller det kan bli et veldig stort tap. Altså, hva på en måte utfordringen? Da ser du at, bare for å belyse litt, at det behov for forskjellige måter å komme til svaret. Alt ut fra utgangspunktet. Hva du skal finne svar på, hvorfor skal du finne det svaret. Sannsynlighet, konsekvens, som den tradisjonelle tenkningen har vært i alle hovedsak frem til nå. Og vi trenger kanskje en endring. I alle fall, når vi snakker villede, ondsinnede handlinger. Her har det da kommet noen nye standarder. Det 5830-serien, som har egentlig sitt utspring i denne, som kom i 2010. Det var et samarbeid mellom Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, Politisikkerhetstjeneste og Politidirektoratet. Så mye av de standardene som er kommet nå i november har utspring i denne veiledningen. Men allerede i 2012, vi begynte med, for det visste vi ville bli en diskusjon, og det ble det til de grader. Terminologi er alltid en utfordring. Så det vi gjorde aller først var å lage en terminologistandard. Når den var gått igjennom, så bare refererte man på alle de nye standardene, for i denne standarden, og alle begrepene knyttet til denne standarden, refererer til den standarden. Og jeg mener at om du kaller det en sårbarhetsvurdering eller bløtkake er egentlig helt utrolig, bare vi har omforent hva vi mener med det. Derfor var det så viktig å få terminologistandard på plass først. Vi refererer til den, så vet både avsender og mottaker hva er det vi snakker om. Så den kom først. Så er det kommet en krav til risikostyring. Det vil si at det vil være forskjell på disse standardene og tidligere standarder ofte, fordi at standard Norge ønsker det. Og det, også med hensikt, så er det kun de normative kravene som står i disse standardene. Hvis du kan se noen av ISO-standardene, så er det liksom nesten en blanding av normative krav og veiledning i samme dokument. Så her er det kun de normative kravene, og hensikten med det er at de som tenker å bruke dem nødvendigvis ikke må utvikle helt nye metoder, for det kan hende at de har utviklet noen metoder som egentlig passer bra, og de bare knagger de inn i de normative kravene og den nye modellen. Du trenger ikke liksom finne opp nytt. Og så må du lage spørsmålinger og slikt utenfor dette. Så har vi sikringsrisikoanalysen. Og så kommer det flere standarder. Det er jo basert på denne formelen. Jeg kommer litt tilbake til den. Det er liksom det at ting må sammenfalle i tid og sted for at man skal kunne lykkes med denne tungsiden. Det må være et passende mål, og det må være en lovovertreder, og fravær av en beskytter. Det som skjer i kontekst, det er det ideelle fokus og en
kriminell handling. På norsk så heter dette VST, altså Asset Protection Threat Situation. Det det som ligger til grunn for tenkning. Og så da, den norske begrepen, så det altså verdi, sårbarhet. Sårbarhetstrekanten. Sannsynlighet og konsekvens til det. Risikoanalysen, ikke styringen, enda i hvert fall. Slo veldig godt an, og det flere selvfølgelig som også vil holde kurs i dette. Veldig gode tilbakemeldinger etter dette. Første pilotkurset vi kjørte nå i begynnelsen av desember. For å få en større forståelse. Og igjen, det som viktig, at man ikke må være imot en ny standard fordi at man veldig glad i en annen. Det trenger ikke være en konflikt i det. Man må ha flere verktøy. Du er komfortabel med eksempelvis en 2014, der ingen kan finne å bruke noe annet. Men det som jeg sier hele tiden, du må ha flere verktøy i verktøykassa. Så det viktig å gjøre analyser. Jeg har sagt mange ganger, du vet ikke hvilken skrue som holder huset oppe før du fjerner. Spørsmål? Jeg har et spørsmål. Det er kanskje litt på kanten, men jeg lurer på, kan en bedrift ta kontakt med dere og få kartlagt sin risikosituasjon? Ikke per i dag. Nei. Det vi driver med, det er jo bestillerkompetanse. Og det er jo her, slik du formulerte spørsmålet, så er det jo der mange virksomheter egentlig gjør, etter min vurdering, den største feilen. Det å få andre til å gjøre en analyse for deg. Ja, ha dem gjerne med. Hvis du selv ikke er deltagende, da får du ikke noe eierforhold til det. Og du kan heller ikke utarbeide beredskapsplaner. Fordi at du vil jo aldri kunne sikre deg 100%. Og det er der beredskapsplanene kommer inn for å kunne gjøre noe med det du enten av økonomiske grunner eller av andre grunner velger å ikke sikre. Det er der du må ha en beredskapsplan for å kunne gå inn hvis den sårbarheten skulle slå til. Men aldri lei noen inn til å gjøre det for dere. Det er klart, 90% av norske virksomheter vil ha behov for hjelp. Vil ha behov for konsulenter. Men du må vite hva du skal spørre om. Du må vite hvilke krav du skal stille. Og du bør helst være deltagende slik at du får en forståelse. Har du egentlig ingen hensyn, etter min oppfatning? Å få en risikoanalyse gjort av andre, levert på pulten, som du må lese deg opp på, som du kanskje ikke skjønner halvparten av, så har den egentlig ikke noe. Andre? Muligens, du har sagt, men jeg ser jo ikke, kan du si litt forhold til den der som sikkerhetsråd på den der sikkerhetsopposisjonen? Det kan jeg. Næringslivets sikkerhetsråd, det er grovdelingen, begynner med den. Næringslivets sikkerhetsorganisasjon er brannredning. Industrivern.
Næringslivets sikkerhetsråd er kriminalitet i og mot næringslivet og sikring. Altså, det er liksom, for å bruke de engelske begrepene, NSO er safety og NSR er security. Hvor stor del av norsk næringsliv har de egen befolkning med egentlig? Av og til har moral å si. Vi er vel den næringslivsorganisasjonen som representerer norsk næringsliv. Men fordi, altså vi har jo direkte medlemmer hos oss, men gjennom våre stiftere slash eiere, så har vi jo hele det organiserte næringsliv. Fordi at vi har alle hovedorganisasjonene. Og det var jo en av grunnene til at vi ble restiftet i 2004, for vi har jo vært i mange år samlokalisert med NSO. Og vi var også en kortere periode en del av NSO. Men i og med deres mandat kun dekker industrivernpliktige virksomheter, mye av det vi jobber med er jo egentlig allmenngyldig uansett hvilken type virksomhet du er. Altså informasjonssikkerhet, økonomisk kriminalitet, altså de fleste, alle kan bli utsatt for dette. Slik at i 2004 ble besluttet å ta NSR ut og stifte det på nytt som egen organisasjon og egen styre. Og da også få inn de andre hovedorganisasjonene i næringslivet, så vi tar det som en felles reform. Yes. Flere spørsmål? Er det noe råd å si noe om hva som er den største trusselen for bedrift i dag, eller næringsliv i dag? Hvis den skal rangere, altså du har vært innom mange ting, men hvis den skal ta en sånn fellesnevner, er IT en av de tingene dere anser som veldig sårbart? For å bruke Tom Clancy, it's a clear and present danger. Helt uten tvil. Den er der. Altså, det er jo en pågående. I motsetning til terror, som er noe som kan dukke opp, så er jo digital spionasje og informasjonsspionasje, det er jo en 24/7 pågående aktivitet mot alle virksomheter. Mørketalsundersøkelsen som dere finner på vår hjemmeside viser jo, altså når vi spør virksomhetene, så er det 5% av norske virksomheter, eller de spurte virksomhetene, som har avdekket datainnbrudd, for eksempel. Eller vet at de har hatt den. Mens realitetene er basert på NSM og mnemonics-sensorer, så er det over 50% som har vært utsatt for datainnbrudd. De vet ikke. Og jeg må jo si at jeg ble litt forundret. Jeg leste en del av Riksrevisjonen mot kritikk mot oljedirektoratet. Hvor oljedirektoratet altså da forsvarer seg med at vi da ikke prioritert det, og vi har ikke opplevde at vi er helt utsatt for det. Innhenter dere noen statistikk fra medlemmene på ulike hendelser som vil bli rapporteret nå? Og har dere noen statistikker på villede handlinger, om det er sabotasjeforsøk eller innbrudd, tyveri, alt mulig? Ja, vi kjører to større undersøkelser, ikke bare hos medlemmene, men ut til næringslivet. Det ene er Mørketalsundersøkelsen som jeg nevnte, og den har jo gått siden 1997. Den går antallt år, som er en større undersøkelse som går ut til alle offentlige og private. Og i 2006 etablerte vi en undersøkelse som heter Kriminalitets- og sikkerhetsundersøkelsen i Norge, som da stiller spørsmål om andre typer hendelser. Og også i begge undersøkelsene stiller spørsmålet
om hvor viktig virksomhet gjør en risikoanalyse. Men mørketalsutsøkelsen går jo spesifikt på, IKT og data, mens krisen går på det generelle vei mot kriminalitet. Gjør man risikoanalyse mot kriminalitet? Der står det godt til, skal jeg fortelle. Ikke det heller. 16% av norske virksomheter utfører risikoanalyse mot kriminalitet. Det er jo på alt mulig rart, sånn underslag... Kriminalitet generelt. Så må man jo... Men her er det jo verdivurderingen som avgjør, selvfølgelig. Ikke sant, bare hvor man har fokuset. Men hva er det som er verdien vår? Hva er den store konsekvensen? Ikke sant, for hva er det vi skal bruke, eller prioritere og beskytte? Verdivurdering, det kan ikke sies for ofte, det er altså grunnmuren på enhver risikoanalyse. Kjøre en risikoanalyse uten en verdivurdering, det er jo omtrent. Hva er spørsmålet til bakerste? Ja, når jeg har datainnbrudd eller datakriminalitet, så lurte jeg litt på om er det helt tatt råd beskyttelse? For ser jeg Dagens Næringsliv og sånne ting, så ser du at når Kina vil brytes inn, så virker det som at det skjer en hel gjeng kjeltringer på et hotell, og så bare prøver de seg å komme seg inn. Man skal aldri ta utgangspunkt at man kan beskytte seg 100%. Nei. Det er egentlig sånn. Men man kan... man må fokusere på det man kan gjøre noe med. Det er sårbarhetsreduserende tiltak. Slik at konsekvensene reduserer konsekvensene hele tiden. Det er det man kan gjøre noe med. Redusere konsekvensene. Gjennom sårbarhetsreduserende tiltak. Ja, hvis det ikke var flere spørsmål, så gir vi en tilbake. Det er litt rikere med tid.